Mayday! Mayday! Leo! Sí, Humbucker, no eres gota, Humbucker. Mayday! Mi mala. Mayday! Oh, God. Mayday! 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 Internasjonal kallesignal for båter i havsnød. Se også SOS. S-O-S. Hå! Mayday! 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 Det skal skje, du. Ja. Kan du gi meg en sånn eksakt posisjon? Min posisjon er... Hallo! Et øyeblikk, du. Et lite øyeblikk. Jeg har ikke noe å skrive her, skjønner du. Så du skjønner, det er moderen som har ryddet her. Han er latitude. 58 grader. 32 minutter. Hallo! Spissen brakk. Jeg har en blyantspisser her, skjønner du. Og hvordan er været i Kattegat? Det er rart å tenke på at her sitter jeg, vet du, i varm og god stue og spiser blyant, og der henger du i masta og skriker og værer. Over everyone, clear off this frequency, because I have a mayday who is lying out there with a hole in the bottom. Longitude, 10 grader, 22 minutter, ost. Altså, jeg fikk ost. Ja, ost. Men du sa ikke hva slags type ost det var. Longitude, 10 grader. Jeg lurer på om breddegrad uten lengdegrad holder, egentlig.